Jeg liker at det er fargerikt. Stilet den er med, da. Da er jeg veldig spent på hva dette er. Hvis det er sånn at jeg koser meg med dette spillet, og så blir det noen flere videoer, eventuelt stream. Du, de er veldig bra laget, altså. Oh yeah! Hvis du ser halvt virkelig halvt animert ut, så det her ser veldig bra ut. Det begynte meg veldig sånn, jeg tror det var diskospill for mange år siden også. Det var sånn der en slags kopp som man drev og kjølte i. Jeg husker ikke hva det het. Jeg fikk aldri tak i det spill, dessverre. Det er ting på dette her. Det er sikkert veldig sånn inspirert av Crash-battle-setter. Crash Team Racing. Og jeg liker jo faktisk sånn racing-spill, egentlig. Det er bare at jeg har ikke følt meg flink på flere år. Bortsett fra nå virker det sånn at jeg spiller på sånn gruppe. Det er bare å takke Bendy-spillene egentlig for det, altså. Eller Bendy and the Dark Revival. Det er det som liksom vekket min interesse for andre spill igjen. Så da får vi se da, hvordan dette er. Får jeg det til? Hva er det i kjøkken? Jeg klarer ikke å si det engang. Ja, jeg tror vi holder oss til engelsk, for det har ikke norsk. Nei, vi kjører engelsk, vi. Sko. Yes, No, I'm a new user. Hva er dette for noe? Enter with Gameloft, enter game. Gameloft, hva? Yes, så mye greier å være her, da. Er det fordi det er treårsgrense, da, kanskje? User license. Du, dette var litt rart at du må liksom akseptere litt ting og tang. Veldig sånn, ja. Det er sikkert fordi det er laget for barn. Ikke vet jeg. Så da fant jeg ut at man kan faktisk ta opp videoer med min telefon. Og da skjønner jeg, det har jeg på en måte gjort for, men jeg har ikke tenkt på å liksom gjøre av meg. Og jeg har ikke tenkt på at det kanskje gikk an å få opp på YouTube. For det jeg er vant med er jo at for, ja, langt over et år siden så hadde jeg jo iPad og da kunne jeg gjøre ting. Men jeg tenkte aldri på å lage videoer med selv, liksom. Trives veldig godt. I need your help. Åja, tar du det navnet? Åja, selvfølgelig, dette er ikke Microsoft. Så de er ikke helt bort til natta nå. Så hvordan jeg faktisk ser ut den dag i dag, det er veldig annerledes fra flere år siden. Det er takket være det at jeg får motivasjon til å fortsette med bare YouTube og Twitch. Og at jeg faktisk trives med det. Det har sine opp- og nedturer, som alt annet. Da lurer jeg på om jeg liksom klarer å sette den. Ok, hva skjer nå? Expert mode, er du helt bak mål? Let RB help you with driving for a race or two. Ja, det er helt nytt for meg, altså. R2 to accelerate. Nei. Åja. Er dette litt som... Ops. Sorry. Jeg er sjakkassen, jeg vet du. Åja, sånn er det dere vil at jeg skal styre. Ja, for det er så lenge siden jeg har gjort et racespill nå, at det er helt sånn... Ja... Ja... Åja, hva er det for noe? Ok. Åja, er det sånn du... Det er litt som Sonic Transformers! Dette her da, eller? Og da kan hende jeg kommer hjem noen gang. Ja, ok. Det er 9 år siden jeg kjente meg god i et racingspill, kanskje det er sant? Ja. Åja. Jeg slipper gassen hele tiden. Men det virker jo veldig gøy da. Ja, man får sånne skitegreier, kan man... Nei, du kødder. Men det har jeg ikke fingre til. Eller? Jo, det har jeg til. Kan man hoppe? Hva er det jeg driver med? Jeg vet ikke. Hallo. Åh, nå husker jeg hvor mine fingre små ble helt au-au i gamle dager. Ja, det er litt sånn kramkommers. Au. Lør og fingre, ja.
mer interessert selvfølgelig på henne. Du, det her var mye morsommere enn mange racerspill jeg har testet opp igjennom årene. Jeg synes nok det at remakeen av CTR kanskje var litt sånn, det sikkert samme måte å styre på. Jeg kjenner ikke noe der i det hele tatt. Ok, kan vi gjøre normalt, eller? Det blir noen mål, så kommer vi inn i et nytt spill, ikke sant? Jeg har litt med det å gjøre også. Men dette virker veldig interessant. Det veldig rart at Disney lager sånn film. Nei, ikke film, men spill. Men det klart at de gjør jo spill noen ganger, de også. Jeg hører det ikke. Mickey Mouse, et eller annet. New Razor. Unlocked, tror jeg det var. Det var ikke noe mot dem her, det er jeg. Du vet at Mickey ligner jo på Bendy. Og så, hvem var de andre karakterene? Det hadde veldig spesielt navn. Fra gammelt av. Eraser Unlocked. Welcome to my game, kappongen. You ready to start racing? Let me show you around. Hoppifield, noe sånt. Åja, den der lille tassen, ja. Åh, kan du multiplayer? Det gjør vi kanskje en vakker dag. Kappongen Shadow Earth. For what? Make your profile unique to express your personality. Info? Hva mener du med info? If you want to know which race you... et eller annet. Have... you know... wins with check here. Is that your favorite racer? Ja, det vet jeg ikke selv da. Complete achievement. Men... profile on... ja, ok. Ja, altså, ja. Online. Ja. Single player, thank you. Man må jo liksom trene seg opp da, før man kjører online. Selvfølgelig. Nå kan man teste seg, men det er litt dumt bare. Hei, fersking, hva gjør du her liksom? Race... the three rich top 5 and finito a race. Åja, se her ja! All inspiration for Transformers, altså Sonic Transformers. Det var jo det spillet, racing-spillet som jeg kjente meg god i den gang. Og det var veldig gøy og sånt. Og da møtte man jo folk online selvfølgelig. Det er bare at de online-mennene, de er... veldig mange av dem er ikke online lenger, that's it. Og de som er det, de... spiller ikke det samme spillet som meg, that's it. Start a race. Du har en karakter, eller? Navigate, ja. Det var ikke, oi. Det var ikke mye til navigate. Men jeg liker grafikken, altså. Det ser sånn halvveis real ut. Hvis ikke at det regner dette spillet også. Ja, vi får skynde oss å spille det vi kan før femmeren kommer i hus. Can you be the first racer to finish the line and win the race? Classic. Cityscape and sånt. Cityscape, ja. Så det har jo vært sånn at jeg kjente meg god i spillet noen tiden. Kan vi gjøre sånn her også? For det gjør jeg veldig gammel dager. Ja, jeg vet ikke om det funker, ja. Ah, sorry! Ok! Altså, du må jo bli kjent med tracksa også, ikke sant? Åja, man kan skyte bakover, ja. Og så er det sånne fartstumper. Stemmer. Det er stille, da. Så helt oppi det. Hva i alle dager hendte med deg, lille kompis? Tvile kompis. Yes. Er det reklame? Det passer dårlig når jeg spiller, ass. Det er så skremt dere vet av meg, ass. Jeg glemte at jeg har på musikk, vet du. Altså, dere bør holde dere unna meg, for jeg vet ikke hva jeg kan finne på.
Det var gøy dette her da. Nei, det er vel det vi vant fra Sonic Games da. Gjerne. Det var jo første gang jeg spiller Facebook på et par år. Tror jeg da. Når du gjør det siste at jeg vil teste. Yes! Det var stilig da. Så absolutt. De har liksom laget et bra spill. Jeg er veldig overrasket, så jeg har snublet over dette spillet. Da har jeg sjekket liksom alle spill. Tror jeg det het. Og så bare falt jeg over dette her, og det så interessant ut. Det er jo ikke alle spill som viser videoer, så da vet jeg liksom... Og kanskje ikke engang bildet, så... Ja, skal vi... What a river chest! Ok. Claim. Oi, vi får dingse her. Det er bare en ting, og det er at jeg pleier ikke å bruke in real monies in games. Jeg synes ikke det er en grei. Hva skal jeg gjøre her? Leader of the band. Så det kommer jeg ikke til å gjøre, selv om det er sikkert frister folk. Men jeg liker å gjøre det på legit måte. En Razor. Eller et Edit. Tror jeg det var. Hva er det? New suit. Try this new outfit. I'm sure it looks amazing. At 200. Purple something. Det er default, ja. Er dette en greie, eller? Appy. Ja, det er greit. Leader of the band. Bounty. Ja, det var ikke så gærent med den fargen der, men har vi noe annet kult, da? Nei. Ok, skal vi se. Skjøtt. Det er mye fint her, altså. Men ikke rødt, da. Ja, forresten, den... Wings, hva er Wingling? Å ja, stilig. Enten... vi går for den, vi, sa vi. Nei, å ja, det er sånne ting som koster sikkert. Go. Ja, ok. Hvordan... Kommer man til det der igjen, da? Hva skjer hvis jeg går ut der, da? Singleplayer. Så du kan ikke bare plutselig velge det, eller? Jeg skjønte kjempelite. Reverb box. Claim. Og sånn, ja. Så du kan få dette på legget måte, da, og sånn. Så, ja, vi tester et race til, vi. Og sånn, der har vi edit, ja. Sånn. Wheels og plates. Skal vi se hva vi har her. Skjøtt, vil vi kjøre den? Er det ok, eller har jeg lov til det? Hvordan er dette? Use to customize. This item is not available at the moment. Keep an eye at... Ok, ja vel. Så hvorfor kan jeg velge de her da? Hvordan er dette? Ja, vi tar den, så vi... Hvis jeg får det. Ok, altså... Race, og så får vi lov til å edite mer, eller? Må vi se hva vi har for noe her, da. Åja, ok, så det er plater av en grei. Speedstorm. Nei, jeg trodde den var veldig ok, ja. Vi starter racen. Ja, som sagt, det tar litt tid å komme seg inn i et nytt spill. Huet henger i et par andre, ikke sant? Må jeg frem med mine handsker her, eller? Jeg håper ikke det blir nødvendig. Nei. Jeg aner ikke hvem jeg har med meg også. Det var dette her, ikke sant? Her. Vi snakker om gamle instinkter her, altså. Her, oi. Ja, det har jeg funnet der inne. Og sånn, ja, det liker jeg ikke å gjøre. Nei, forstyr meg.
Nei, man kan ikke trikse, nei. Det er banken, skjønner du. Prøvde. Det må vi teste. Sånn var det man kjøpt, ja. Jeg har lyst til å trikse, jeg er vant til det. Det er ikke... Ja, jeg skjønner. Vanskelig begynner det helt sikkert å bli når så fort du blir tatt av. Hva? Åja, hei. Selvfølgelig. Hvor mange så vet jeg ikke helt hvor vi skal hen, tydeligvis. Jeg ser dette. Er jeg gærenveien, eller? Ja, jeg sa jo det at jeg er vant til å trikse. Hele meg prøver stadig å trikse. Det er instinkt, ja. Speier og grann også, vet du. Nei, men hva er det du driver med? Åja, er dette... Hva? Var det auto, eller hva? Kjente svart ut. Og så er det at jeg bare liksom går glipp av... Og du... Jeg liker biler med acceleration. Det er liksom grei. Har alltid vært det. Og så prøver jeg å trikse som baller, da. Det er det vi har lagt til. Han lever også, ja. Sorry, jeg prøver jo å skyte med andre ting, ja. Det er jo det man er vant til. Ok, så begynner vi å bli... Ikke triks nå, for du kan jo ikke det. Det er ikke noe vits. Nå er det pilig i veka. Hva? Åja. Greit, jeg skjønner. Det var noe galt, jeg sorry. Ok. Gikk jeg hengende over og reget. Tror jeg rekker med to i starten, ja. Det er sånn spil som typisk stresser gir fra meg, dette. Dei. Ja, det er kanskje det. Da ses vi igjen i et helt annet spillere. Hva det blir, det vet jeg ikke engang lenger. Jeg tenkte jeg skulle spille litt Minecraft, det er litt usikker. Så skal jeg gjøre en stil her i så fall, muligens. Det kan ikke gå til henne. Da ses vi på Twitch i så fall. Ha det bra, hei! Eller, vent litt nå, kanskje jeg kommer nå. Siden jeg kom på førsteplass, mener jeg. Ja, jeg vet ikke om jeg tør å anbefale dette spillet for folk, men som sagt, det ser bra ut og det virker gøy og sånt, så... Absolutely yes. Så der fikk jeg en grei. Kan vi putte på den med en gang? Jeg gjør sånn, ja. Save dette gamet, sier vi. Steering as I turn this, steering section. I don't know what that was about. Ok, skal vi se hva vi har til deg da, gutt. Kutti kutti kutti. New wings. Og new wheels, det er det den parter ut om. Det er den som er nye, den appler vi. Hadde ikke jeg den allerede? Noen ganger så begriper jeg ikke helt. Og det er ikke det som er nytt, det er Color som er nytt, ja. Men det er jo den jeg allerede har, jo. Åja, det var Color, ja. Ja, ok. Jeg tror jeg kjente det nå. Men hvordan saver dette gamet seg, egentlig? Kan vi bare gå helt ut av det hele? Er det noe save her i det hele tatt? Hvordan vet jeg at det gamet saver seg? Info. Jeg vet ikke, det ser ut som det gjør det automatisk da, kanskje. Aksjement, profilån, please. Ja, uansett så ha det bra, folkens. Vi ses igjen. Kanskje i stream, som sagt. Og ha en god dag videre. Ja, og ikke glem å like og alt det der da. Ha det bra, folkens. Ha det!